Jeg er stolt av å produsere laks. Alle som jobber på avdelingen er stolte over produktet. Mitt navn Rune Sandvik. Jeg daglig leder for Erko Settefisk I Sagvåg stor. På denne lokaliteten så produserer vi med konsesjon på 5 millioner. Den går opp til 1 kilo. Sånn at jeg klekker 1,5 millioner cirka hver tre I måned. Vi får inn egg til klekkeriet vårt. Klekker den. Flytter den over I påveksten som vi har bak oss. Der har man opp til 50 gram. Flytter man over I påvekstavdelingen, som også på ferskvatten. Der gjør vi vaksinering. Fisken vekster seg opp til borti 100 gram. Vi får at det smoltifiserer og klargjør den til sjøvatten. Så flytter man over på sjøvannsavdelingen vår. Og der står den til ca. 600 gram før vi overfører den til sjø for å videre vekst til slakte. Det jeg produserer fisken på resirkuleringsteknologi, så det veldig viktig at tarmhelse bra. Jeg bruker Alltech Coppens, og jeg vet at I Alltech Coppens sine produkter så tar de seg av tarmhelse. Og det styrker skinnhelsen til fisken, sånn at jeg trygg på at den har den beste kvalitet når den skal gå ut til sjø. Et dårlig fôr vil løse seg opp og lage masse farge og store utfordringer. Men når vi bruker alt I kroppen, så vi I hvert fall sikre på at vi har den beste kvaliteten som tilgjengelig I dag. Vi vet at vi har et miljøvennlig og rent produkt. Vi lager et bærekraftig produkt som rustet for fremtiden og mat til verden.